gjorde når jeg dro til Oslo for å være arbeidsgruppeleder for helsestasjonen 0-5 år, det var at jeg klarte å få tak I 1 million. Så fikk jeg med 10 kommuner I Sør-Trøndelag. Og så tilsatte vi en prosjektleder fra NTNU, så da jobbet de jevnt og trutt med de 10 kommunene I forhold til å utvikle kvalitetsindikatorer under ledelse av helsesøsterutdanningen og NTNU I Trondheim. Og her ser vi et av resultatene på det, og vi har også 9 andre kommuner med. Og nå har det her vakt litt oppsikt fra de kommunene som ikke har vært med. Så det her har vi stor tro på. Så takk Nina for et glimrende foredrag fra Oppdal. Da har jeg blitt bedt om å si litt på 20 minutter om virksomhetsstyring, og nå har dere jo fått hørt mye om ledelse og styring allerede, både fra direktør I Statens helsetilsyn, og hvordan en kommune jobber med ledelse. Og min erfaring på det området her nå, da, det jo fra fylkesmannen, så sier jeg, og vi har jo et følge med ansvar, og vi har fulgt veldig godt med det tjenesteområdet her over mange år I Sør-Trøndelag, så vi vet ganske godt hvor skoen trykker der ute I kommunene. Og vi vet også at kommunene ulike, men det en del fellesnevnere. Skal vi se. Hvor trykker det da? Det den her? Midt på, der? Ja. Så det jeg tenkte å si litt kort om da, det virksomhetsstyring med fokus på risikostyring. Jeg kommer også inn på det og har valgt bevisst det. Det viktig. Og litt om nasjonale faglige retningslinjers status og hva må til for å lykkes. Noen viktige spørsmål å stille seg. Og da har jeg sett på en definisjon av virksomhetsstyring som omhandler det å fastsette mål og resultatmål. Virksomhetsstyringsbegrepet det jo et begrep som brukes mye, både I offentlig sektor og I privat sektor. Det handler om å planlegge oppnåelse, rapportere status, analysere situasjon og iverksette tiltak. Det handler om det å ha intern kontroll I en kommune innenfor et helsetjenesteområde, så vel som innenfor en næringsvirksomhet. Det viktig at kommunen, og det basert på erfaringer som vi har gjort oss fra fylkesmannen, synes jeg, ser en sådan helsetjeneste sammen med det øvrige helsetjenestetilbudet I kommunen. For vi har gjort en kartlegging I alle våre kommuner I Sør-Trøndelag, og ser at det området her sammen med allmennlegetjenesten henger på sidelinja av den øvrige helsetjenesten I kommunen. Og det ikke greit med tanke på å få det her forankret inn I kommunale planer, for det dit det må, og at du kommer med på budsjettgjennomgangene hvert år som rullerende som en del av kommuneplanarbeidet. Og vi ser jo at sånn som Oppdal kommune har lyktes med det her gjennom det arbeidet de har gjort med å tydeliggjøre og synliggjøre tjenesten, så der kan vi på en måte gå inn og se spor av at de jobber med utfordringsbildet I planstrategien I det kommunale styringssystemet, og det viktig, for det da kommunene og politisk nivå skal legge strategi og velge hva det vi skal satse på I årene fremover. Og dit må vi. Og det gjennomførbart I aller høyeste grad. Da blir det både fremstå som langt mer tydelig, man får en god forankring politisk, og man får et bilde av hva det tjenesten skal inneholde og hva skal den ikke inneholde. For det har så langt vært ganske utydelig, og det så vi også I det nasjonale tilsynet som ble gjennomført som direktøren I Statens helsetilsyn viste til. Det å styre og lede en helsetjeneste mot forsvarlighet, det krever at man har kunnskap om tjenesten. Det sa ikke Jan Fredrik så mye om, men det en erfaring vi har gjort oss. For vi ser at mange kommuner styres og ledes av andre enn helsepersonell. Så det betyr at det et kommunalt ansvar å sikre at de som skal lede denne tjenesten faktisk har kjennskap til hvilket regelverk man skal jobbe etter, og man skal også kjennskap til status på en nasjonalfaglig retningslinje utarbeidet fra helsemyndighetene. Det noe annet enn en retningslinje som barnehagene må forholde seg til, og skolen må forholde seg til, og det ganske viktig. Og hva intensjonen med tjenestetilbudet? Det ligger I formålsparagrafen, I forskrift og I lov. Og det må man ha I panna når man skal jobbe med det her. Dette en helsetjeneste som skal ha en utstrakt samarbeid med fastleger. De en kjempeviktig samarbeidspart, en utfordring I og med at de privat. Men det viktig,
barnehager, skoler, tannhelsetjeneste, barnevern, NAV med flere. Og derfor så inneholder det kapitlet om ledelse og styring som løftet fram som en del av fellesdelen, betydningen av å gjennomføre og gjøre ansvarsavklaringer, hvem gjør hva, roller, oppgaver og regelverksforståelse. Så det må man bruke tid på. Og det er et ene og alene lederansvar å sikre bli ivaretatt. Dette har vært vist tidligere, både fra Ingunn og fra Jan Fredrik og fra flere. Det er en egen forskrift som regulerer tjenestetilbudet godt, etter min mening. Og det er en formålsparagraf som man skal merke seg. Og det handler om å fremme psykisk og fysisk helse. Man skal fremme gode sosiale og miljømessige forhold. Og man skal forebygge sykdom og skader. Her står det ingenting om behandling og reparering. Så man stopper når, da må man kaste ballen eller få til samarbeidsrelasjoner med andre som har en sådan rolle i en kommune. Derfor er det viktig å ha på plass en samarbeidsavtale med fastlegene. For de er der for å skal jobbe videre med barn som trenger ekstra hjelp. Så er det en forskrift som vi hos fylkesmannen jobber mye etter, og den er revidert, så den kom ny i oktober 2016. Den må man nå merke seg gjeld for helsefremmende og forebyggende helsetjenester. Det er det noen der ute som ikke tenker på, men den er like gjeldende for denne tjenesten som den er for pleie- og omsorgstjenesten. Der kan det nå merke seg formålet med forskriften, det er å bidra til faglig forsvarlig helse- og omsorgstjenester. Da er vi inne på det Jan Fredrik snakket om, kvalitetsforbedring og pasient- og brukersikkerhet, og at øvrige krav i helse- og omsorgslovgivningen etterleves. Dette må på en måte inn og jobbes med i enhver kommune som skal implementere de her retningslinjene. Skal vi se? Nei. Går den tilbake her da? Og forskriften den stiller et tydelig krav om at virksomheten har etablert et system for systematisk styring og kontroll. Og det innebærer at man gjør jevnlige risikovurderinger, sånn som Jan Fredrik snakket om, på områder man anser som risikofylt. Utarbeidelse av og iverksettelse av prosedyrer, for det er der det er viktig å ha sikre skriftlige prosedyrer og rutiner for å forebygge og avdekke og følge opp de risikoområdene. Og det må være en del av internkontrollen i enhver helsestasjon og en skolehelsetjeneste. Jeg opplever også at mange ledere ikke ser på det med risikostyring som en del av strategiprosessene eller virksomhetsstyringen i sitt eget hus. Risiko blir ofte sett på som en sånn tilleggsaktivitet, delegert gjerne fra ledelse øverst til noen eksperter der ute. Og det betyr at man får ikke det her godt nok innarbeidet i egen virksomhet. Og det blir også ofte dårlig forankring og lite fokus på tvers av profesjoner når man ikke har det inne som en del av grunnlaget for å jobbe med implementering, for eksempel. Det er viktig at den stiller spørsmål om det er greit å slå sammen konsultasjoner, sånn som vi opplevde det på landsomfattende tilsyn. Er det greit å slå sammen 15 måneders, 16 måneders og 17 måneders? Hvilken risiko jobber man utifra da? Og har man dokumentert hvorfor man har gjort det? Det holder ikke når tilsynet kommer at det begrunnes med at vi fant ingenting. Det er ikke holdbart. Eller at man hopper over konsultasjoner og med legeundersøkelser. Helsestasjon og skolehelsetjenesten jobber faktisk med fagområder hvor faglige avgjørelser kan få store konsekvenser, og det ser vi i vår virksomhet hos fylkesmenn i enkeltsaker. Det gjelder særlig når skjev utvikling, vold, omsorgssvikt og så videre ikke oppdages. Og feil vurderinger er unngåelig, desto viktigere er det at systemet har gode, kjente, aksepterte prosedyrer. Barn og ungdom, de fortjener ulik fagkompetanse. Der er vi nå, og det er det viktig å tenke fremover også, og det mener jeg at retningslinjen har ivaretatt godt ved at vi har egen løftet frem veldig mye det med samarbeid og samhandling. Ikke glem medvirkning fra de som skal få tilbudet, det er å løfte særskilt frem i retningslinjen som en egen anbefaling. Og vi vet at medvirkning bidrar til kvalitet i tilbudet. Så god forankring, det er avgjørende for en god implementering, og da snakker vi om en forståelse av et ansvarsområde,
og at man prioriterer noen ting fremfor andre ting. Man klarer ikke å gjøre alt, det også lov. Hvem har det faglige overordnede ansvaret, sånn som Oppdal kommune viser til? Det rådmann og ordfører, og hovedoppgaven til en rådmann det å gjøre ordføreren god. Det da det blir politikk, og det dit det må. Og det kan vi som helsesøstre være med på å påvirke. Og hvordan rapporteringsrutinene? I Sør-Trøndelag har vi gjennomført en kartlegging av ledelse i skolehelsetjenesten, og der har jeg lagt ved lenken til den rapporten som dere finner på vår hjemmeside. Det her får dere jo. Det som var ny kunnskap for oss da, det var at det var uavklare. Et av punktene vi la merke til, det var at det var uavklarte ansvarsroller mellom ledende helsesøster og enhetsleder i kommunen. Det var et stort tankekors med tanke på det å skal bringe det her opp til beslutningsnivået som er øverste ledelse, når det akkurat det en sårbarhet. Så det kan dere gå inn og se litt på og kjenne litt på i forhold til egen kommune. For tydelig rolleavklaring på hva gjør ledende helsesøster og hva gjør enhetsleder, for det ofte at de nivåene der finnes i de fleste kommunene, så det viktig å se på det. For de har svart oss ulikt når vi har spurt dem om de samme spørsmålene. Har dere nok ressurser i skolehelsetjenesten, i barneskolen for eksempel, så har gjerne ledende helsesøster sagt nei, vi har ikke nok ressurser, mens enhetslederen har sagt ja. Og det er ikke greit. Så er det verdigrunnlaget som legger grunnlag for gjennomføring og utvikling. Det er viktig å tenke over. Hva ønsker vi å oppnå? Da er vi inne på måloppnåelse og resultat. Hvilke verdier legges til grunn i arbeidet? Hvor mye tid skal vi bruke, og hvor tilgjengelig skal vi være? Det bør det være en ens oppfatning av. Og det er faktisk hele intensjonen med tjenestetilbudet, at det skal være en tilgjengelig tjeneste. Det finner du i forskriften og i formålsparagrafen. Og det skal være en ledelse som er opptatt av det kommunale utfordringsbildet som vi har hørt, for enhver norsk kommune er ganske ulikt sammensatt. Bare der jeg satt og spiste lunsj i dag, så var det to kommuner som var representert, og de beskriver to vidt forskjellige verdener i forhold til hva de jobber med. Det var Geilo, eller Hole kommune, og det var Bærum kommune. Så det er en viktig lederoppgave å gå inn og se på. Og så er det det at ledere og ansatte de ser og hører ofte ulike ting ut fra ulike roller, og sånn skal det være. Handlingsrommet er også forskjellig fra en som er leder og en som er vanlig ansatt. Og ledere, vet vi, er heller ikke på detaljenivå, på samme detaljenivå som de ansatte er, og skal heller ikke være der. Og roller og ansvar er forskjellig, og man har også ulik kompetanse som ser ulike behov. Og det er viktig å gjøre avklaringer på. Og så må ledere aldri glemme å være tett på, som Jan Fredrik snakket om også, hver dag og etterspørre de ansatte, for den erfaringsbaserte kunnskapen er faktisk ganske viktig. Dårlig kommuneøkonomi, det hører vi stadig om. Det vet vi hos Fylkesmannen er med å påvirke at ansatte ikke varsler ifra om oppgaver som ikke blir gjort. Det legges som en sannhet hvis en snakker nok ganger om at det dårlig kommuneøkonomi, da det ikke der man på en måte begynner som ansatt og rope og gjøre krav på. Og det ofte at ledere har hovedfokuset på økonomistyring. Og det kan igjen føre til at det blir mangel etterspørring fra ledere om avvik, for det er et lederansvar faktisk som å etterspørre om det finnes noe avvik i tjenesten vår, og det må komme fra leder. Og konsekvens er at leder ikke har oversikt over sårbare områder når han aldri etterspør avvik, avviksregistreringer. Dette er snakket om, en nasjonal faglig retningslinje, den gir retning, og det er en viktig sak i seg selv for hva som er god praksis. Tiltak og løsninger er basert på evidensbasert kunnskap, og det skal være et helt tydelig hjelpemiddel for helsepersonell som man tar i bruk for å oppnå forsvarlighet og god kvalitet i tjenesten. Og når retningslinjer ikke følges, da øker risikoen for at tjenesten nærmer seg grensen med det uforsvarlige. Og det er det vi gjør vurderinger på som tilsynsmyndighet i forhold til enkeltsaker som vi ser. Da bruker vi retningslinjene for det det er verdt. Hva ligger det i dem? Og vi vet også at implementering og iverksetting både av nye retningslinjer og nytt lovverk, det er tidkrevende. Og utfordrende, det er ut fra at endring av praksis, som kanskje har vært der over år, det tar tid. Så det må man også være ydmyk overfor.
Men bruk nå tid fremover på å se hvilken retning denne retningslinjen har lagt som føring, og hva som særskilt løftet fram I anbefalingene. Og prioriter og gjerne ut fra det, ut fra det lokale utfordringsbildet. Og så det viktigere enn noen gang med de sammensatte problemstillingene som vi har I samfunnet, å koble på flerfaglig helsekompetanse og andre også, men lege, jordmor, fysioterapeut og psykolog, de viktige bidragsytere inn for å få til et helhetlig tjenestetilbud fremover. Og ved å trekke de andre med, så bidrar også det til at arbeidet blir mer spennende og får en høyere status I kommunen. Og gode ledere prioriterer. Det en påstand, og det mener jeg det viktig. Og det en utfordring for helseledere å gjøre. Så jeg har lyst bare å trekke fram akkurat det her, for det en realitet vi ser fra en del kommuner I Sør-Trøndelag, at mange kommuner har I dag tilsatt personell som ikke autorisert helsepersonell. Det andre faggrupper som barnevernspedagoger, sosionomer og så videre. Men de per definisjon helsepersonell uten autorisasjon, så lenge de jobber I tjenesten. Dette personellet jobber også etter helselovgivningens krav og vil trenge kunnskap om lovverket innenfor helselovgivningen, som for eksempel taushetspliktsbestemmelser, for det annerledes I helsepersonellovens krav og I helselovgivningen enn det I annet lovverk. Så det helt spesifikt for helsetjenesten. Dokumentasjonsplikt, det har vi som sykepleiere. Det har ikke andre yrkesgrupper på tilsvarende måte, men når de jobber som I en helsestasjon og en skolehelsetjeneste så har de faktisk en dokumentasjonsplikt når de skal drive og jobbe med barn og unge. Og det her et ansvar som kommunen og ledelsen må sikre, noe som betyr god oversikt og hvilke kompetansebehov de ansatte har. Det kommunen sitt ansvar, men til syvende og sist som jeg skrevet, så har de ansatte et eget ansvar, uansett om du autorisert eller ikke autorisert, men du per definisjon helsepersonell. Så det viktig å ha med seg. Hva må til for å lykkes? Jeg har satt opp noen punkter her, helt avslutningsvis. Hva våre ambisjoner og mål? Det viktig at man ser på noe når man skal implementere det her. Hvilke strategiske valg har vår kommune gjort? Hva usikkerhetene fremover? De finnes det en god del av. Det vi snakker om kommunesammenslåinger. Politikerne ikke på det nivået her I det hele tatt. De opptatt av helt andre ting. Det en usikkerhet som kan gi ringvirkninger for det tjenestetilbudet her. Så man må sette seg ned og se litt på. Hvilke risiko driver usikkerheten? Hvordan håndterer vi det? Hva dagens situasjon, og hvordan presterer vi på de sentrale områdene? Hvilke risiko vi utsatt for nå, I dag? Hvor mye risiko vi villige til å ta? Og så videre, og så videre. Og da det siste bildet her, og det synes jeg utrolig viktig, at hvorfor etterspør ledere I luftfart og petroleumsbransjen sine ansatte om avvik, og hvorfor skjer det ikke det tilsvarende innenfor forebyggende helsetjenester for barn og unge. Takk for meg.